Janni, personlig, og jeg tror kanskje mange andre, var litt sånn overrasket. Janni var plutselig tilbake i troppen i går. Var du forberedt på det? Nei, jeg er like overrasket som alle andre. Neida, jeg synes det var jo helt fantastisk dette her. Jeg har jo sett frem til det i 10 måneder. Så det å endelig få å komme inn på der med den applausen, det fikk jeg gåsehud av. Så det er et helt nydelig øyeblikk. Altså, vi som har vært litt i kulissene, vi vet hvor hardt du har jobbet hver dag du har vært der og trent alternativt og bare kikket på at guttene går på gresset. Det må være utrolig tilfredsstillende å være tilbake. Ja, det er utrolig tilfredsstillende, og som sagt, ja, det har vært mange timer alene i det storrommet med Helmers da. Så det har jo vært bra støtte fra han. Men ja, det er helt nydelig å være tilbake på gressmatter sammen med laget igjen. Så jeg er en lykkelig mann i dag. Hva videre nå? Nei, det er ikke godt å si. Jeg satser på, og jeg har en fin dialog med Kåre og fysioene. Så får vi se hvor mye jeg er med fremover. Det er klart, selv om jeg spiller 5-10 minutter nå, så betyr ikke det at jeg er klar til å spille 90 minutter neste kamp. Så jeg får ta det gradvis, men det er bare utrolig godt å være tilbake nå. Og så skulle du ha den målgivende? Jeg synes jo det. Johan mener noe annet, men jeg synes jo innlegget var servert på sølvfat det, altså. Ok, du får gå inn og kose deg, Janni. Takk.